Hei! I dette kurset skal vi snakke om sikkerhetsstyring i Avinor. Målet etter endt kurs er at du skal få vite hva styringssystemet er og ha en forståelse for hvorfor du skal bruke dette i ditt daglige arbeid. Det er viktig at alle har en bevissthet rundt sikkerhet på arbeidsplassen. Vi skal bl.a. snakke om risikostyring, kompetansestyring, dokumentstyring, change management og sikkerhetskommunikasjon. Du får se noen historier knyttet til disse temaene, og det er du som får bestemme hvilken retning handlingen tar. Poengsummen du får til slutt, bestemmes av hvor gode valg du tar. Og du kan spille gjennom hver historie så mange ganger du vil for å øke poengsummen din. Dette kurset har én del for alle ansatte og én del spesielt rettet mot ledere i Avinor. Lykke til!